Jeg heter Øystein Kjelloen. Jeg har jobbet på det som het SIRUS før, Statens institutt for rusmiddelforskning, og som ble slått sammen med Folkehelseinstituttet. Så jeg jobbet der i rundt ni år. Jeg jobber ikke der lenger nå, men det fra der jeg har erfaring med rusforskning. Da, der drev jeg med rusforskning i de årene. Og etter å være ferdig der, så begynte jeg egentlig å skrive på denne boken her, som heter Meningen med rus, og det er den jeg skal snakke litt om i dag. Det som jeg har sett på andre forfattere når de har gitt ut en bok, så tar de seg den luksus å lese opp fra boken. Så det skal jeg også gjøre i dag. Jeg skal lese de første par sidene, for det tar oss litt inn i hva, eller setter på en måte en ramme for hva jeg skal snakke om her. Det er rolig på puben fredag morgen klokken 9. En håndfull eldre menn og et par kvinner sitter for seg selv. Noen av dem ser i en avis og andre ute i luften. Alle drikker øl og stemningen er dempet. Det klirrer i glass fra baren, det knirker litt i noen stoler, og døren som innimellom åpnes av nye gjester skaper det som er av bevegelse i rommet. En som ankommer kikker rundt seg, nikker med hodet og mumler et hei til en annen som sitter der. Han finner et ledig bord, henger jakken på stolen og går mot baren der bartenderen har begynt å fylle opp en halvliter. Han finner frem en 50-lapp, sier hun kan beholde resten, tar en slurk av ølet og sier det smaker like godt som i går. Ja, han gjør vel det, svarer bartenderen og smiler. Gjesten tar med seg glasset, plukker opp en avis fra bardisken og tusler tilbake til bordet. I en gate noen steinkast fra puben er små grupper av mennesker samlet. Enkelte subber sakte omkring med bøyd nakke og slitte klær, oppsøker folkene som oppholder seg der. Det fikles i lommer, krøllete pengesedler skifter hender, og når heroin er sikret, starter jakten på et egnet sted å innta det. Noen finner en rolig plass i en park. De finner frem utstyret som trengs, sprøyte, kanyle, lighter, kokeskje, syre og litt væske, koker opp, trekker opp, staser opp armen og leter etter en blodåre som gir svar. Når stoffet er i kroppen, blir de liggende og slappe av, dupper litt, helt til noen vektere ber dem forlate stedet. Da pakker de sammen tingene og vender tilbake til gaten de kom fra. Senere samme dag fylles uteserveringene opp av smilende mennesker. Det er sommer i luften, lønningsdag og fredagspils med kolleger. Servitører småløper mellom bordene med brett fulle av øl og vin. På to av bordene er stemningen ekstra lystig. Der serveres champagne, og en kvinne i 40-årene reiser seg og sier noen ord om hvor mye de har fortjent dette. De har kommet seg gjennom en tung omorganiseringsprosess. Nå kan de endelig se fremover, og det ser lyst ut. I dag er starten på en ny æra, og firmakortet ligger i baren. Det skåles, og alle nikker og smiler. Samtaler rundt bordene flyter, og nye flasker god drikke kommer i en jevn strøm. I et vindkast treffer den søte eimen av marihuana de ytterste bordene. Noen av gjestene registrerer det og kikker rundt seg, lokaliserer hvor det kommer fra. I parken rett bortenfor er en større gjeng i 20-årene samlet. De stråler i lyse sommerkjoler og bare overkropper. Engangsgrill er fyrt opp, bokser med øl og flasker med hvitvin løftes ut av bæreposene, og en joint går rundt. Eksamen er ferdig, måneder med lesing, angst og usikkerhet er forløst, og nå venter en lang sommerferie. En jente lar seg falle bakover i gresset, ler og strekker hendene i været. Endelig! Venninen følger etter, de klemmer og ler enda mer. På balkongen i en av de lave bygårdene som grenser til parken står fire menn i begynnelsen av 30-årene og nyter solnedgangen. Alle er såkalt barnefri, og det er lenge siden vennene var samlet for en hel helg sammen. Leiligheten er ryddet og vasket, vertens kone og barn er hos svigers. De neste døgnene er godt planlagt. God mat er handlet inn, og utvalgte flasker fra vårsleppet på polet er plukket ut. Men denne kvelden er viet til MDMA. De går inn i stuen, finner frem krystallene og skiller ut fire små doser. Stoffet legges på tungen. De unge småbarnsfedrene legger seg på gulvet og venter. Musikken begynner å virke. De reiser seg. To begynner å danse. To begynner å klemme. De smiler, kjenner varme og bestemmer seg for å droppe turen ut.
De har det fint der de er. Natten siger på, og det blir kjøligere i luften. Parkene er tømt, og folk har trukket inn på klubber og pubber. Enkelte steder er køene lange. Noen gir opp og setter kursen hjemover. De går innom en matvogn og kjøper burritos. Folk rundt dem er fulle, har drukket i mange timer. En kvinne sitter på huk og hulker, en venninne forsøker å trøste. En mann står med hendene på knærne, vræler ut oppkastet, og kameraten står ved siden av og ler. En politibil kjører sakte forbi, ignorerer det meste, gir små støt med sirenen for å tilkjenne i sin tilstedeværelse. Snart senker stillheten seg i gatene. Taxikøen er oppløst, og sjåførene leter etter en siste tur. Rester av pølse, kebab og knust glass ligger strødd. Feiebilene har startet opprydningen. To unge menn og en kvinne stiger opp i en konteiner. Ivrige og med pupiller store som druer, leter de etter skatter som er kastet etter dugnaden i bygården. Se på dette! De snakker uavbrutt, fyller en sekk og vandrer videre mot nye funn. Rolig elektronika og glade stemmer fra et åpent vindu fyller gaten. Se hva jeg fant! Lyden av en kork som spretter. De jubler og danser videre. Natten må aldri ta slutt, og en sier hun vet om et hull i gjæret på Tøyenbadet. Snart ligger de og vaker i soloppgangen. Klokken 8 låser bartenderen opp døren til puben, og noen minutter senere kommer en eldre mann med avis under armen. Han hilser og peker på tappekranen. Bartenderen fyller en halv liter og plasserer den på disken. Mannen griper glasset, setter seg i vinduet og betrakter byen som våkner til liv. Et døgn i en norsk by. Noen drikker fredagspils med kollegaer, andre drikker morgenpils alene på en pub, noen venner røyker joint i en park, og litt bortenfor setter andre et skudd med heroin. Folk søker rus på ulike måter og av ulike grunner, med ulike stoffer og i ulike mengder. Men de søker alle rus, og det er det som binder situasjonene sammen. Sånn kan altså en kveld i en norsk by se ut. I dag i 2019. I 2019 så var en tilfeldig kveld i en norsk bygd helt annerledes. På alle mulige måter selvfølgelig. Men det kan godt være rus var involvert. I hvert fall hvis det var noe spesielt å markere, en eller annen Thor eller Odin, en kongebursdag, et vellykket tokt, en bryllup eller begravelse. Da ble bordene fylt med skulpende karer, mjød. Noen tusen år før det igjen, for eksempel rundt 1500 før Kristus eller vår tidsregning, så samlet egypterne seg for The Festival of Drunkenness, fint oversatt med fyllefestival. Etter beskrivelsene som finnes om disse festivalene, så fremstår vår tids russefeiring og utrykkingslag og julebord nesten som en kirkekaffe. Det skulle drikkes, det skulle elskes, det skulle synges, og til slutt skulle man være så full at man kollapset. Det ideelle var å ramle av stolen man satt på og hensettes til søvne på gulvet. Østover, i den asiatiske delen av verden, var det opium som gjaldt. Det virker jo på en annen måte enn alkohol, så kinesernes rus var noe mer dempet. Opium ble gjerne konsumert som drikk, og det var vanlig høflighet å sette det frem når gjester banket på. Senere kom opiumsbulene, som lignet på vår tids barer. Noen var rene og fine og tilbød variert utvalg av opium, mens andre var skitne og lugubre, og gjestene tok til takke med det de fikk. Inderne hadde også tilgang på opium, men der fikk også cannabis en sterk posisjon. Ikke minst fordi det ble forankret i hinduistisk religion. Cannabis er omtalt i 4000 år gamle religiøse skrifter, og myten går som følger. Shiva, altså Gud, han oppdaget cannabisplanten ved en tilfeldighet. Han hadde sovnet i skyggen av noen sånne planter, og når han våknet, så ble han nysgjerrig på hva det var, og høstet noen eksemplarer av de bladene. Han hadde vært litt nedfor etter en krangel med
familien, men etter å ha smakt på bladene, så kjente han seg straks mer oppstemt. Han var plutselig i godt humør. Og dermed så hyllet han planten, Shiva hyllet planten, og det ga han statusen Lord of Bhang. Og Bhang er da navnet på en sånn cannabis-variant i India. Hva er det fortsatt? Og jeg kunne fortsatt i en evighet med sånne historiske beretninger om rus, men hvor vil jeg med det? Jo, det handler jo om det faktum at mennesker til alle tider og overalt har søkt rus. Når mennesker har oppdaget substanser som gir rus, så har de tatt det inn i kulturen, gjort dem til en ingrediens i tilværelsen. Og det ligger som et premiss for meg i denne boken at vi sannsynligvis kommer til å fortsette med det, og det er kanskje ikke en særlig kontroversiell hypotese. Men hva er rus? Altså, rent kjemisk så handler det om at når vi inntar et rusmiddel, så økes aktiviteten i hjernens belønningssystemer, som dere vet. Det blir økt bevegelse og tilfang av de signalstoffene, sånne neurotransmittere, noen av de mer kjente, dopamin og serotonin. Og dette gir jo da ulike former for velbehag. Men vi er biologisk rigget for sånne rusopplevelser. Disse mekanismene i hjernen, de iverksettes uten at vi inntar et rusmiddel. Og det har en evolusjonær forklaring. For rus, det er som et insentiv for at vi skal gjøre det som er aller mest nødvendig for vår overlevelse. Når vi spiser, og når vi forplanter oss, for å bruke et vakkert begrep. Også da så blir det økt aktivitet i belønningssentrene. De ulike signalstoffene de strømmer rundt og gir disse gode følelsene. Og det er dette som kalles naturlig rus. Men da, hvis det er naturlig rus, er rusen fra stoffene da unaturlig? Og hva betyr i så fall det? Er det juks? Hvis de hører meg, så er det kanskje bare greit at det... Skal jeg bare fortsette? Dere hører meg. Ja, er det juks? Altså, tilværelsen den består jo i stor grad av å justere bevisstheten i retninger man verdsetter. Man velger å være sammen med noen fremfor andre. Man løper en tur, man går på fotballkamp eller på gudstjeneste. For ikke å snakke om kaffe om morgenen. Hvor viktig er ikke den? For mange. Jeg ser ganske mange kaffekopper her. Den inneholder jo også det sentralstimulerende stoffet, koffein. Og rusmidler, det er bare ett av mange verktøy for å søke tilstander man ønsker. Og er det noe galt med det? Det er jo åpenbart situasjoner det ikke passer. Hvis man skal kjøre bil, passe barn eller lignende. Men det er ikke alltid det passer å ta en 2 timers løpetur heller, hvis man egentlig burde vært hjemme og hjulpet barnet med leksene. Så lenge det ikke går utover andre, så er utgangspunktet at rusmidler ikke står tilbake for andre tilgjengelige måter å søke verdsatte bevissthetstilstander på. Men at noe er unaturlig, gir det også en farge av noe uekte og falskt. Så er rusen fra rusmidlet falske opplevelser, tar de oss bort fra en ekte virkelighet. Dette går det an å snakke lenge om, for det er dypt filosofisk. Hva er virkelig? Og det er jo noe i en sånn innsigelse mot rus. Hvis man er godt full på alkohol, for eksempel, så vil man jo sløves, og man snøvler og klusser det til i resonemangene. Man står i større fare for å oppfatte ting feil. Men samtidig, hva er de sentrale elementene i en rusopplevelse? Det folk forteller om kretser rundt begreper om frihet og identitet og kjærlighet og fellesskap. Og finnes det en bestemt realitet, en objektiv sannhet om disse aspektene ved tilværelsen som rusen da tar oss bort fra? I så fall indikerer det at vi i edru tilstand har en ekte og ubesudlet tilgang til disse sidene av livet. Og sånn er det jo kanskje ikke. Det gjenstår i alle fall å bevise det. Ofte er det heller motsatt.
Nemlig at folk gjennom rus opplever å komme nærmere noe. Man kommer i kontakt med seg selv og med følelser som hverdagsbevisstheten stenger for. Den fjerner oss ikke fra en sann opplevelse av frihet og vennskap, og erstatter den med en kunstig og falsk. Som opplevelser som opptrer i bevisstheten, så tenker jeg at rusopplevelsen er like ekte og virkelig som hvilket som helst andre opplevelser. Går det bra med dere forresten? Ja. Noen få ord om mening. Hva menes med mening? Mening kan jo ikke måles på samme måte som alkoholpromille eller de kjemiske reaksjonene i hjernen. Det er ikke et objektivt faktum. Mening handler om hvilken betydning vi tillegger rusen, hvordan vi forstår den, og hva den gjør for oss. Og det er et usikkert landskap som bygger på fortolkning, og minst tre aspekter må tas med. For det første så er det personen som bruker et stoff. Folk kommer til verden med sin unike genetikk, med sine personlighetstrekk, og vi vokser opp i bestemte omgivelser som alt påvirker hvordan man reagerer på de ulike rusmidlene. De fleste kjenner kanskje dette igjen i sin venne- og bekjentskapskrets, at noen kanskje prater vanligvis i passelige mengder, men når de drikker så prater de veldig mye mer. Og noen oppdager at hvis de røyker cannabis, så går praten på inn- og utpust. Og andre blir kanskje helt tause, kanskje særlig hvis de røyker cannabis. Og noen opplever at rusmidler er det eneste som tar bort en uro som de bærer på. Og så videre. Folk er forskjellige, og de reagerer forskjellig på rusen. Men for det andre, selv om folk reagerer forskjellig, så har jo naturligvis stoffet i seg selv stor betydning. Det er jo forskjell på kokain og cannabis. De treffer hjernen på forskjellige måter, som gir føringer på hvordan man reagerer og oppfører seg i rusen. Og for det tredje så spiller omgivelsene inn. Hvis man her i Norge er i en park en fin sommerkveld, og noen deler en flaske vin og andre deler en joint, så vil det for de involverte kunne dreie seg om mye av det samme. Vi har fri, vi henger ut i fellesskap, og vi har det fint. Men folk vil gjerne tilskrive situasjonen i forskjellig mening på grunn av stoffenes ulike kulturelle posisjon. Ikke minst vil det være tilfelle hvis det er politiet som går forbi. Og dette speiler betydningen av den større kulturelle konteksten. De ulike stoffene er kodet med mening, og en flaske vin symboliserer noe annet enn de stoffene som kalles narkotika. Og når det gjelder omgivelsene, så spiller også den umiddelbare konteksten inn. Hvem man er sammen med, hvor og når. Rusen har en annen mening på dansegulvet klokken 3 om natten enn i armkroken med sin kjære foran gullrekka en fredag kveld. Så altså, rusens mening handler om et samspill mellom den personen som ruser seg, stoffet og omgivelsene for situasjonen. Dette foredraget og denne boken den handler om hva rusen gir, mer enn om hva rusen tar. At rusen også tar noe, at det er risiko og skader involvert, det er jo udiskutabelt, og det er også godt belyst. Men til tross for dette så søker jo mennesker rusen. Til og med rusforskere og sykepleiere, sosialarbeidere, psykologer, leger og andre som jobber med rusproblemer gjør jo det. De vet jo, som andre, at de aller fleste situasjoner med rus involvert, de forløper jo helt uten problemer. Men det er ikke fordi rusen ikke gir problemer at folk søker han. Det må jo være fordi han gir noe. Og mange har nok erfart at rus kan gi noe på minst to ulike måter. Rusen kan være gøy og fin, han kan gjøre gode ting bedre, og den kan dempe noe som er vondt. Og dette kaller jeg for henholdsvis rus for å leve og rus for å være. Så vi kan snakke litt om rus for å leve. Rus for å leve,
det er den alminnelige rusens mening. Det er det som gjør at de fleste i vårt samfunn søker han fra tid til annen. Det er rusen som bidrar til at hverdagen brytes opp, og grenser tøyes og bøyes, og at monotoni erstattes av noe ekstraordinært. Det er den rusen som hjelper hvis det ting man ønsker å si, og følelser man ønsker å kjenne, og erfaringer man ønsker å få. Den bidrar til opplevelser av frihet og fellesskap og frimodighet, som det daglige ofte stenger for. Det dreier seg om en overskridelse, både av den edru bevisstheten og den vanlige hverdagen. Og rus for å leve høres kanskje litt pompøst ut, for det ikke akkurat en eksistensbetingelse. Man overlever jo fint uten, og en del lever jo veldig gode liv helt uten rusmidler. Men for mange er det likevel et verktøy for å kjenne at man lever. At livet er noe annet enn jobb og rutiner og fiskekaker og foreldremøter. Men hvordan folk søker denne form for rus, det varierer jo stort. Folk gjør det på en rekke ulike måter, med ulike stoffer og i ulike mengder. Og i boken gir jeg mange eksempler på det. Men til tross for denne store variasjonen, så er utgangspunktet at det i bunn og grunn dreier seg om det samme. Det er den overskridelsen. Mye av variasjonen handler om preferanser, estetikk og mye også tilfeldig. Hvis du vokste opp med hjemmebrent, så vokste du kanskje opp i Trøndelag og en del områder her nordover i landet. Vi kan se litt på noe av denne variasjonen. Det stedet som heter Syden, det gir jo mange assosiasjoner. Hvis man tenker på unge mennesker og Syden, så er det lett å tenke på utagerende festing. Skal vi se, der var vi. Og det er jo ikke helt feil. Reisearrangører for sånne turer, de opererer ofte med en ukeplan, eller nærmere bestemt en partyplan. Og vi skal se litt nærmere på en sånn plan her. Det er en uke, han er ganske ordknapp, men han er likevel rik på innhold. Søndag, ankomst og velkomstparty. Mandag, mingling ved baren på dagtid, pubcrawl på kveld. Tirsdag, spritkrus, onsdag, grillparty, torsdag, strandparty, fredag, skumparty. Og lørdag, så er det retur igjen. Så de blir jo fulle. Og det er mye risiko og skade involvert, og mange foreldre er bekymret av god grunn. Men de fortsetter jo å reise der likevel. Og det er jo ikke bare selve rusen, altså den endrede kognisjon og bevissthet, som er meningsfull. Men det er jo de sosiale situasjonene som rusen inngår i. Langt borte fra hverdagen og den sosiale kontrollen som de vanligvis er underlagt. Jeg selv var i Hellas når jeg var 17 år. Jeg hadde aldri stått på et bord i bar overkropp og danset sammen med gamle og nye venner, etterfylt av nakenbad i havet, før jeg gjorde det på Rodos i 1995. Og det er jo det viktige minnet. Ikke rusen, men rusen var jo like fullt et verktøy for å komme meg opp på det bordet. Når folk en generasjon eller to over disse unge menneskene her reiser på vinturer til Toskana eller Bordeaux, så er det gjerne for å dele en interesse med likesinnede. Det betraktes gjerne som en sosial og kulturell aktivitet. Det er en temareise som ikke bare handler om å ligge på stranden, men om å oppleve og lære noe. Da kan vi ta frem disse karene igjen. Men hvis man tar en nærmere titt på dagsplanene for sånne reiser, så oppdager man at rusen er ganske uunngåelig. Disse turene de er ofte litt kortere, man får litt mindre energi med alderen, men de er til gjengjeld mye mer ordrike. Så jeg kan ikke lese hele, men jeg skal lese et lite utdrag. Dag 1, der det ankomst Bordeaux på ettermiddagen,
Velkomst med vinkjennerguiden og vinsmaking og middag på restaurant I Gamle byen. Dag 2. Utflukt til vinslottet Chateau Giscourt etter frokost med vinsmaking. Lunsj på Chateau Kirvan med vinsmaking. Og så videre til Chateau Lybage for omvisning og smaking av slottets lekre viner. Og dagen avsluttes med middag og vin på restaurant I Bordeaux. Så det altså vin fra morgen til kveld og dager I strekk. Og noen sier at de smaker og spytter ut, men... Og det jo selvfølgelig stor forskjell mellom 18-20-åringer I syden og 50-60-åringer I Bordeaux. Og ytterst få av de ville jo byttet plass. De første ville jo naturligvis kjede seg på vintur, og de siste ville vært relativt rådville på skumparty. Men turene representerer like fullt noe det samme for de ulike gruppene. Det en overskridelse av hverdagen, der rusen en ikke helt uviktig ingrediens. Og de står som eksempler på rusritualer. Poenget med å betrakte sånne situasjoner som ritualer at det hjelper å få øye på hva situasjonen representerer utover selve rusen. Et ritual kjennetegnes gjerne av bestemte prosedyrer. Når det gjelder vinsmaking, så gjelder for eksempel at du ikke tyller ned glasset I en slurk og ber om påfyll. Du lukter og lukter igjen, snakker om det, lukter igjen, smaker litt, snakker om det, og så videre. Og dette sammenheng med et annet kjennetegn, autentisitet og nærvær. I et rituale så gjelder det å være til stede med den innlevelse som kreves. Hvis ikke, så ødelegger man gjerne ritualet for de andre som også til stede. Men det viktigste med ritualer gjerne likevel hva de symboliserer. Altså at noe symbolsk, det innebærer jo at det står for noe annet. Og en helt sentral funksjon med rusritualet at de symboliserer fellesskap. Lønningspils, det jo et utbrett og et ganske bra eksempel. Vi som jobber sammen, vi har fått lønn, og det markerer vi ved å gå ut for en drink. Og sånn gjør vi også relasjonene til noe mer enn rent profesjonelle. Vi knytter andre typer bånd, og vi utvider rommet for fellesskap. Og rusen, eller bare potensialet for rus, gjør det til noe annet enn kaffen I lunsjen. Så langt så har det handlet mest om alkohol, men ritualer finnes I bruk av andre stoffer også. Cannabis det mest brukte ulovlige rusmiddelet I Norge. Omkring 1 million av befolkningen har brukt det I løpet av livet, men de fleste bare 1 eller 2 eller 3 ganger. Og opp mot I underkant av 200 000 har brukt det siste året, så det jo ikke helt uvanlig. Men på grunn av den illegale statusen, så det omgitt av et helt annet meningsunivers enn alkohol. Du kan gjerne legge ut bilder på Instagram og Facebook av et glass med duggfrisk hvitvin, men du gjør ikke det samme med jointen. Hvordan har mening da blitt formet? Stoffet det ble jo kjent I Norge på 1760-tallet, eller midten av 60-tallet, da unge mennesker, inspirert av hippiebevegelsen I USA, samlet seg I Slottsparken I Oslo. Av forskjellige grunner så ble alarmen slått på hos myndighetene. Kunnskapen om stoffet var liten, men fagmiljøer, politikere og medier var samlet om at kampen mot cannabis måtte kjempes med de sterkeste midler. Det var føre-var-prinsipp på steroider, der målet var å fordrive cannabis fra det norske samfunnet gjennom forbud og straff. Det ga noen utslag som morsomme I etterkant. For eksempel når VG skrev på forsiden I 1966.
det var nok sikkert ikke feil at mange av de som brukte marihuana også hadde langt hår, men det er jo interessant å stille det opp på denne måten. Og det var en psykiater som hevdet dette. Han omtalte videre marihuana-brukere som langhårede monstre, fullstendig løsrevet fra sunne og moralske livsvalg. Og den kulturelle posisjonen som cannabis fikk, både her og internasjonalt, har også preget ritualet rundt bruken. Siden det offisielt blir fordømt av storsamfunnet, blir det også noe som skaper bånd mellom de som deler avviket. Og dette kommer til uttrykk gjennom ritualet. En røyk med litt grønt eller brunt i kalles som kjent en joint. Og en joint er, som ordet indikerer, noe som deles. Det er utenkelig å rulle en og røyke hele selv. Den går rundt til de som er til stede, og man bør ikke holde på for lenge på den, men sørge for at den holder rundt hele sirkelen. Og hvis du har noe selv, så er det fint å kippe i hvis noen er i gang med å rulle. Cannabis er et delingsgode. Og det er heller ikke helt uvanlig at når en joint går rundt, så dreier samtalen seg inn på stoffet og dets plass i samfunnet. Hvor ille det er at det er kriminalisert, og så fredelig og fint som det er, samtidig som det er innenfor å tylle seg sprit og svirre rundt i sentrum av byen. Og alt dette, det gir grunnlag for opplevelse av fellesskap. Vi har skjønt noe som de andre ikke har skjønt. Men i disse tider så endres jo cannabisens kulturelle posisjon. Det pågår en legaliseringstrend internasjonalt, og kanskje kommer den også hit, med noe som ligner polutsalg eller noe sånt. I så fall vil jo meningsdimensjonen forandres, og flere folk vil assosiere cannabis med vanlige former for sosialt fellesskap. Noen vennepar som samles, der kanskje vinen erstattes med en pipe eller lignende. Den som lever får se. MDMA, det er et stoff som deler avvikstempelet med cannabis. Blant annet fordi det er straffbart å bruke. MDMA er ikke et veldig vanlig stoff i Norge, men det har vist en økende, det har vært i bølger, og det har vist en litt økende trend nå senere årene, særlig rundt byene. Eller i byene. MDMA, det er virkestoffet i det som kanskje er bedre kjent som ecstasy. Og det har en interessant historie. Molekylet, det ble først fremstilt på begynnelsen av 1900-tallet av det tyske legemiddelfirmaet Merck. De fant ikke helt nytteverdien av det, og det forsvant i glemselen mer eller mindre frem til en amerikansk kjemiker, Alexander Shulgin, ble introdusert for det på 1970-tallet. Han fattet interesse for stoffet og begynte å fremstille det i laboratoriet sitt. Shulgin startet utprøvingen av stoffet etter følgende metode. Først så testet han det på seg selv i svært små doser, som han økte frem til han kjente virkning. Så inviterte han konen med, og de brukte det og skrev ned hvordan de opplevde det. Deretter ble kretsen utvidet med hans nok så sofistikerte venner. Det var psykologer, leger, kunstnere og bohemer som tok det i fellesskap og delte erfaringene med hverandre og med Shulgin. Disse, og ikke minst de som jobbet med pasienter, mente at MDMA hadde stor terapeutisk verdi. Folk ble åpne og så det fine i andre mennesker. Det hjalp folk å kjenne på empati. Og ikke bare overfor andre mennesker, men mot verden slik som man er, med sin ufattelige kompleksitet og skjønnhet. Det åpnet øynene for det fortryllende med universet. Kanskje illustrerer dette bildet noe av følelsen. Og økt tilgang til det empatiske hos mennesket kan man jo enkelt se for seg, kan være verdifullt. For eksempel for depresjoner eller i en fastlåst par- eller familiekonflikt. Og derfor begynte også flere og flere psykologer å bruke det i terapeutisk sammenheng. Men samtidig var stoffet veldig fint å bruke også utenfor terapirommet, og ryktet spredde seg naturligvis. Stoffet var ikke kriminalisert på den tiden,
Det var ikke engang regulert, og det fikk en viss utbredelse ganske raskt. En av kremmerne som begynte å produsere stoffet, foretok også et taktisk valg. Fremfor å kalle det empathy, som flere mente var et passende navn og så henspeilet på virkningen, så valgte han ecstasy, ut fra den tanken at ekstase det selger bedre enn empati. Men etter hvert så kom det på myndighetenes radar, og det ble stemplet som narkotika og bekjempet på samme måte som de andre narkotiske stoffene, heroin og amfetamin. Men mot slutten av 80-tallet dukket stoffet opp igjen for alvor, særlig i England og enkelte steder på kontinentet. Der fikk det gjennomslag ikke bare som et stoff som gjorde deg vennlig innstilt til andre mennesker og universet i sin helhet, men som et stoff som trigget danselysten. Folk kunne danse i time etter time etter time til nok så monoton housemusikk. Og det dreier seg da om denne rave-kulturen, og i den forbindelse var kanskje ecstasy-navnet kanskje mer passende. Det er mye å si om den kulturen som vi ikke går inn på her, men stikkordet er at det startet som et undergrunnsfenomen, men at kulturen ganske raskt ble massiv og sterkt kommersialisert og fikk et annet uttrykk. Så det så litt mer sånn ut. Etter at denne kulturen visnet hen utover 90-tallet, gikk også bruken av stoffet ned. Men de siste årene har det som sagt vært en oppadgående trend også i Norge. Og et interessant trekk ved den nye bruken her i landet er imidlertid at folk ikke vil ha ecstasy, de vil bare ha MDMA. Men hva skjer da egentlig? Er ikke MDMA virkestoffet i ecstasy? Altså dreier seg ikke om det samme. I studier av dagens MDMA-bruk så knyttes ecstasy til noe urent, skittent og til en utdatert rave-kultur. For MDMA-brukere i dag så er også dans og musikk kan være viktig, men det brukes også sammen med venner i skogen eller på sofaen hjemme. Det er sterke elementer av det Kjølgen og hans venners mente var bra med stoffet. Og dagens MDMA-brukere tenker om seg selv som vanlige oppegående folk, mens ecstasy-brukere de knyttes til folk som tviholder på en passé-estetikk. Og dette er jo også eksempel på hvordan symbolsk mening er knyttet til bruk av rusmidler. Stoff, MDMA og ecstasy dreier seg jo strengt tatt om det samme. Men det knyttes veldig forskjellig mening til det, like fullt. Nå kan vi oppsummere litt. Det som skjer i rus, det er jo at belønningssystemene i hjernen aktiveres. Velbehaget, det har en farmakologisk forklaring. Men grunnen til at det kan kalles rus for å leve, er at det skjer i noen sosiale situasjoner som hjelper folk å føle på sider ved tilværelsen så de ønsker å komme nærmere. Og det kan være en etterlengtet opplevelse av frihet eller grenser som utvides for å uttrykke hvem vi er og hvem vi ønsker å være. Selve bevissthetsendringen i seg selv er ikke nok. Det må skje i bestemte settinger og på bestemte måter som gjør at disse sidene realiseres. Og folk gjør det på mange ulike måter, med mange ulike stoffer, og det er naturligvis stor forskjell mellom en natt med MDMA og noen rolige glass med kollegaer etter jobb, men i bunn og grunn ligger gjerne noe felles, som handler om denne overskridelsen av det vanlige. Nå kan vi gå over til å snakke om rus for å være. For en del mennesker så er rus noe som trengs for å holde ut, for å komme gjennom dagen. Det representerer ikke lenger en overskridelse av hverdagen, men rusen blir en metode for å håndtere hverdagen. Noen har et sånt forhold til rus i lange perioder, noen i korte og noen nesten hele livet. Men mange har kanskje kjent på en flik av hva en sånn form for rus kan handle om. For eksempel ved kjærlighetssorg. Hvor lindrende kan det ikke være å lulle seg inn i rusen når kroppen skriker av sorg og svik og savn. Og noe som også har lang tradisjon, også i Norge, er at man samles i sorgen når noen har gått bort over en eller mange gravøl. En del klarer først å gråte da, og andre klarer endelig å le.
Men når rus er noe som trengs mer til hverdags, når han søkes for å være i verden, mer enn for å overskride verden, så omslutter han også en større del av tilværelsen. Den blir sterkere knyttet til identitet og til hvilke fellesskap som er aktuelle. Rus for å være, det minner mye om avhengighet, og avhengighet er en del av bildet. Men avhengighet er jo ikke en klart definert tilstand. På den måten at det ikke kan måles og objektivt slås fast, sånn et brudd eller en infeksjon kan avdekkes. Og det gjør overhovedet ikke avhengighet mindre virkelig, men det bygger, som psykiatriske lidelser ofte gjør, på et noe mer subjektivt og diffust grunnlag. Men her og nå så skal vi nøye oss med å si at avhengighet, det handler om genetiske disposisjoner, det handler om psykologiske egenskaper, og det handler om nevrale mekanismer i hjernen. Men det handler også om noe som mennesker bærer rundt på i samhandling med verden rundt seg. Og det er særlig dette siste jeg skal snakke om nå. Om hvordan det er å bære en sterk dragning mot forskjellige rusmidler, hvordan det håndteres, blant annet hvilken rolle det spiller om det aktuelle stoffet er alkohol eller heroin. Og da passer det å ta opp det som var mitt doktorgradsprosjekt. For over en periode på vel 3 år, så tilbrakte jeg 130 morgener på pubber som åpner mellom klokken 8 og 9 om morgenen. Jeg gikk forbi sånne steder hver dag på vei til kontoret, og ble nysgjerrig på hva som foregikk. Så jeg gikk inn og oppsøkte denne verden både fysisk og mentalt. Jeg satt i perioder en god del for meg selv, særlig i begynnelsen. For det var av og til litt uvant, og jeg var ganske usikker og genert. Men så ble jeg også oppmerksom på at det var flere som gjorde det samme. En del gjester som ganske hyppig var ute på pub om morgenen, de kom alene, de satt alene, og noen pils senere så gikk de også alene. Mange andre hadde et mye mer intensivt samvær. Enten at de satt med de samme folkene rundt det samme bordet hver dag, eller at de pratet løst og fast med flere forskjellige folk, mer tilfeldig. Så man kunne jo da søke forskjellige former for fellesskap der på puben om morgenen. Også de som satt mye alene kunne oppleve at det var sosialt, selv om det ikke var så tydelig hva som var det sosiale. Men det handler jo om at det å sitte alene hjemme er jo svært forskjellig fra det å sitte alene sammen med andre. Det var jo tross alt noe som skjedde. En liten hilsen til bartenderen, et nikk til en ny gjest som kom inn. Bare det å være i et rom sammen med andre gjør det jo til noe annet enn å være alene. Så sånn sett er morgenpubbene steder med mulighet til å være normalt menneskelig, selv om man driver med noe ganske sterkt avvikende. Man drikker øl til frokost. Pubbene de er tørre og varme, og man kjøper sitt avgiftsbelagte rusmiddel av en vennlig bartender, leser litt i en avis, prater med andre, eller bare er til stede. Samtidig som dørene åpnes for de som trenger øl, så stenges kanskje byen for de som trenger heroin. I en del år så har det vært ganske vanlig å gi bortvisninger i en del av de norske byene, særlig i Oslo og ganske mye i Bergen. Hvis politiet mistenker at du har til hensikt å kjøpe heroin eller annen narkotika, så kan de fatte et vedtak på stedet om at du ikke får lov til å oppholde deg i sentrum det neste døgnet. Hvis du bryter et sånt vedtak, så får du bot. Hvis du allerede har skaffet stoffet, venter også anmeldelse og straffereaksjon, og i tillegg til at stoffet inndras. Og forskjellen mellom straffereaksjon og bortvisning er at i siste tilfelle så har ikke du gjort noe galt. Men politiet regner det som sannsynlig. Og sånn blir også gruppetilhørigheten klargjort for deg. Du blir pådyttet en identitet. Sånn vi kjenner deg, sånn du ser ut, og sånn vi tolker din tilstedeværelse her, så vurderer vi sjansen for lovbrudd som så høy at vi bortviser deg i et døgn. For heroinisten kommer dette på toppen av en
hel rekke problemer som en stor andel av de sliter med. Elendig helse, bosituasjon og økonomi, og for mange tunge traumer av overgrep og omsorgssvikt fra barndommen. Så selv om rusen på mange måter kan ha samme mening for den som drikker alkohol og den som bruker heroin, så tilskrives det helt forskjellig mening av storsamfunnet. Derfor er det også enklere å strebe etter verdige identiteter for de som drikker alkohol. Så hvilket stoff du trenger for å være, for å komme gjennom dagen, har med andre ord stor betydning for hvordan livet kan leves. Selv om det unektelig er tungt å våkne opp med alkoholabstinenser, så er veien til å håndtere den tilstanden mer tilrettelagt for han eller hun enn for den som søker heroin. Ensomhet, det er nært knyttet til denne form for rus. Enten rusen kommer fra det ene eller andre stoffet. Både fordi ensomheten kan ha vært der i utgangspunktet, men også fordi mye rus over tid kan forsterke og føre til mer ensomhet. Ensomhet, det er en grunntilstand hos mennesker. Altså, ingen kan noensinne fullt ut begripe hvordan det er å være meg, for eksempel. Fullt og helt. Noen kan være ganske nære, som min nærmeste familie og mine venner, men uansett hvor mye jeg åpner meg og forteller og viser, så vil det være en rest som er utilgjengelig. Det finnes et begrep for denne siden av menneskelivet, solus ipse, selve alene. Så det er noe allment og felles menneskelig. Men det er også farlig å være ensom. Mennesker er avhengige av andre mennesker for å overleve. Derfor er det også smertefullt å være ensom. På samme måte som fysisk smerte er et signal om at man må ta hånden bort fra den varme stekeplaten, så er smerten av ensomhet et signal om at man må ta grep. Man må kobles på andre mennesker og bli tilknyttet. Og for mange som ruser seg til hverdag, så er nettopp tilknytning et problem. Det kan være på grunn av en kombinasjon av psykologi og traumatiske opplevelser og mye forskjellig, men de opplever uansett å stå alene, at ingen bryr seg, og de kommer ikke ut av det. Og det er da rusen kommer inn som en løsning. Og det er noe man hører om. Det er kjent stoff. At mange som ruser seg mye, bærer på smertefulle erfaringer. Når man jobber med eller møter folk i sånne situasjoner, så blir det en vanlig fortelling. Noe sikkert veldig mange av dere har hørt om før. Men hva er det egentlig? Hvor vondt er det? Og går det ikke over? Det er ikke alltid så lett å sette seg inn i, men jeg har tenkt på en metode. For alle har sikkert kjent på det av å stå alene, at ingen står opp for en. Det er en del av livet, for livet er jo også lidelse. Jeg har i hvert fall opplevd det, men det har vært forbigående episoder, og ikke noe som har vedvart. Men for å liksom prøve å kjenne på... Jeg kan dra frem en historie fra... Ok, jeg får fortelle den da. Fra puberteten. I puberteten skjer det jo mye, som alle vet. Hos gutter så får man mørkere stemmer, og så dukker det opp hår her og der, blant annet. Og når jeg var, jeg husker ikke akkurat hvor gammel, men det var noe sent på barneskole, var det vel. Så var jeg ganske tidlig ute i puberteten, og noe som jeg egentlig var ganske stolt over. Jeg hadde blant annet begynt å få litt hår nede på, litt kjønnshår. Og det synes jeg var egentlig veldig stas. Det var litt sånn at jeg gledet meg til å gå i dusjen etter gymtimen. For liksom vise stolt frem hårpryden der nede. Jeg var ikke den aller første, men og det var et par andre i klassen som hadde fått. Men det som jeg ikke hadde tenkt på da, var at jeg er jo blond. Så det håret som dukket opp andre steder på kroppen, det var ikke sånn... svart og fyldig, det var litt sånn pistrete og hvitt og nærmest litt rødlig.
Jeg hadde ikke tenkt på det som et problem, men det viste det seg at det var, for det, en dag på vei hjem fra skolen, så var det noen av de som egentlig var mine venner, de fikk det plutselig for seg at, at det med å ha rødt hår på tissen, det var det verste du kunne ha. Så de mobbet meg for å ha rødt hår på tissen. Og da sto jeg der med, liksom en sånn gjeng av folk som egentlig var mine venner, og mobbet meg for noe som jeg egentlig var kjempestolt over. Så verden falt liksom helt i grus. Og den, jeg liksom, jeg kan sette meg inn i den tilstanden jeg var i da, og det er en forferdelig tilstand, selv om jeg kan le den i etterkant, bare forbigående. Så var den situasjonen var helt grusom, liksom, å stå der og føle seg så alene og så tilsidesatt. Ja, så det var helt grusomt. Men, og hvis det er sånn noen har det, og den følelsen ikke går vekk når man kommer hjem til foreldrene, eller, dagen etter om man er venner igjen, hvis den følelsen vedvarer, da er det jo ikke rart at folk kan finne en løsning og redning i rusen. Hvis den demper en mer eller mindre konstant følelse av det å stå alene, så er det ikke rart at de fortsetter med det heller. Og et perspektiv på avhengighet og mye bruk av rus er jo nettopp at det handler om en form for selvmedisinering. Blant folk som jobber med utgangspunkt i det, så hevdes det også at hvilket stoff man ender opp med, på mange måter er et pragmatisk valg. Altså man velger det stoffet som best lindrer og demper for de. Det er ikke tilfeldig at mennesker med ADHD gjerne søker til amfetamin. Og til forskjell fra andre så virker det dempende på mange av de. Og det er ikke tilfeldig at folk med traumer søker til heroin, for det gir en veldig effektiv pause fra de bildene og uroen som traumene gir. Og da kan man jo trygt si at det er synd for de som fant at det som var det beste for de, fantes i kategorien narkotika og ikke i det lovlige middelet alkohol. Og det leder over på det kapittelet i boken som heter «Den forbudte rusen», som handler nettopp om et helt sentralt skille i norsk ruspolitikk mellom det lovlige stoffet alkohol og alle de stoffene som havner i kategorien narkotika. Jeg går ikke nærmere inn på det her, men jeg skriver litt om hvor tilfeldig og uvitenskapelig den kategorien narkotika er. At det både er helt feil og potensielt farlig å tenke om narkotika, nærmest som ett stoff. Noe av det jeg ønsker med å ha skrevet denne boken, det er å løfte frem rus som en felles erfaring. Det er noe mennesker har drevet med i all tid. Det er noe de fleste mennesker i dag søker fra tid til annen. Og det er jo meningsfullt. Det gir mennesker noe av verdi, åpenbart. Hvis ikke hadde vi vel ikke holdt på med det. Og det bør være utgangspunktet når man skal finne måter å håndtere dette som samfunn. Men samtidig må det jo understrekes at det er all grunn til å holde rusen på et lavt nivå. Det er jo ingen grunn til å argumentere for mer rus, heller tvert imot. Men det kan være det på tide å være åpen for at det finnes andre kilder til rus enn den man foretrekker selv. At folk for eksempel finner mening i andre ting enn alkohol, burde ikke overraske. Og et sted å starte er blant annet at man i det minste slutter å straffe. Og det skjer jo muligens også nå, gjennom mandatet og arbeidet til den nye rusreformen som Kenneth skal snakke om senere i dag. Jeg tror egentlig det var det jeg hadde tenkt å si, og så, og nå våkner kremmeren i meg også, fordi at jeg har en sånn bunke med bøker som jeg vil sitte med der inne etterpå og selge for de som er interessert. Den finnes også på bibliotekene og i, butikkene da. Du kan i hvert fall bestille den på nett. Og ellers så vil jeg bare si tusen takk for meg, og ha en god dag videre.